og takk for invitasjonen. Jeg skal bruke 20 minutter på å si noen ting om hvordan psykiske helsetjenester kan bli bedre, så det kortversjonen og langversjonen kan dere lese om i boka mi. Jeg da utdannet psykolog, og det betyr at jeg har brukt 6 år på universitetet for å finne ut hvordan jeg best mulig skal hjelpe mennesker som har det vanskelig psykisk. Når du går på det studiet, så er det jo sånn at første del av studiet, eller i hvert fall var det sånn når jeg gikk der, første del av studiet så lærer du masse teori, og så skal du ta eksamen, og så prøver man jo å få så god karakter som mulig. Mens andre del av studiet så får man møte levende mennesker som man kan prøve seg på. Og det var jo det vi alle gledet oss til som studenter. Det var jo å få være terapeut og treffe klienter. Og så var det sånn da, jeg tok utdanningen på NTNU i Trondheim, og der var det sånn at vi hadde en intern poliklinikk, og et semester så fikk vi utdelt en voksen klient, og et semester en barneklient. Og jeg har alltid hatt hjertet mitt hos barn, så jeg gledet meg veldig til jeg skulle få denne barneklienten da. Og det semesteret opprant, og jeg ble tildelt en gutt på 10 år. Og så var det sånn at vi var i gruppe, så vi var 4 studenter og 1 veileder som var psykologspesialist. Og mens vi som studenter gjorde terapi med klientene våre, så satt de andre i gruppa og veilederen bak et sånn engangsspeil og så på og ga oss tilbakemeldinger etterpå på hvordan vi fikk til det her. Og jeg traff gutten, og i starten så hadde jeg også noen samtaler med moren hans, så jeg tok det som vi kaller en anamnese, hørte litt om utviklingshistorien hans, problematikken, og så satte jeg i gang da med terapien, og jeg hadde jo lest meg opp på terapi med barn, for jeg ville jo gjøre ting riktig, og gjøre så god jobb som mulig. Og på poliklinikken så hadde vi lekterapirom, og der holdt jeg på med han gutten, etter de aktuelle metodene, og etter hver time så fikk jeg tilbakemelding. Og jeg fikk kjempegode tilbakemeldinger. De andre studentene, de sa jeg hadde så god relasjon til gutten, og det var interessante tema som kom opp, og vi analyserte det i lys av problematikken, og fant ut hvordan jeg skulle gå videre. Og så rant nå det her semesteret på, og vi nærmet oss slutten når jeg skulle avslutte terapien med han. Så hadde jeg hatt en avslutning med han, men jeg skulle ha en siste samtale med moren hans. Og da var vi litt ute i juni, så 2 av de andre medstudentene mine hadde dratt hjem for semesteret. Og han veilederen min var også borte den dagen av en eller annen grunn. Men da hadde jeg jo vært terapeut i 1/2 år, så jeg synes jeg taklet det ganske bra. Jeg tenkte at dette får du til, Birgit. Så det var greit at det bare var 1 student som satt og hørte på meg da. Så kom moren til den siste samtalen. Og så hadde hun med seg samboeren sin den gangen, og det hadde hun ikke hatt før. Hun var litt sånn ubekvem når hun kom inn der. Så vi satte oss på et samtalerom, og så spurte jeg henne hvordan det her halve året med behandling hadde vært. Og så sier hun til meg at hun synes ikke det hadde vært noe bra i det hele tatt. Og det hadde ikke vært sånn som hun hadde forestilt seg det. Og det hadde egentlig ikke hjulpet så mye på problemene til han gutten heller. Og det var litt tøft å ta når du er helt nyutdannet, eller var jo ikke nyutdannet, jeg var student. Og den første klienten, og, ja. Så jeg gjorde mitt aller beste da på å lytte empatisk, og ikke gå i forsvar og forklare, for det hadde jeg jo tross alt lært at man ikke skal gjøre. Og hørte på hva hun sa da. Og det viste seg at hun hadde ganske klare ideer om hva hun hadde sett for seg at vi skulle gjøre sammen. Men det var jo litt synd da at jeg aldri hadde spurt om det før i siste time. Så vi tok farvel og avsluttet. Og jeg gikk ganske slukøra inn til medstudenten min som hadde suttet og overvært denne seansen. Og når jeg kommer inn til henne, så sier hun til meg, du Birgit, du kunne ikke ha tatt imot en så dårlig tilbakemelding på en bedre måte. Men jeg gikk ganske desillusjonert ut av studiet. Og jeg stilte meg det spørsmålet, er det her det beste vi kan? Skal det ikke være bedre? Skal vi ikke prestere bedre, få bedre resultater? Jeg synes jo jeg hadde gjort alt så riktig. Og så hadde jeg vært helt
blind for alt som gikk gærent. Men jeg ga jo ikke opp da. Det var ikke omskolering med en gang. Jeg tenkte jeg får prøve den psykologyrket likevel. Men etter det, det var en sjelsettende opplevelse, for etter det så begynte jeg å spørre. Og jeg var så heldig at den første arbeidsplassen jeg kom til, der brukte de et system der vi spurte foreldrene og barna systematisk om hvordan de opplevde tilbudet, og om de opplevde at de fikk det bedre. Sånn at jeg ble oppdratt i å spørre om det vi gjorde hjelp. Og jeg spurte alle jeg traff gjennom jobben, men jeg begynte også å melde meg inn i mental helse, og jeg vanket litt i sånne, der det fantes brukere, og var på konferanser der det var mye brukerrepresentanter, og spurte veldig mye, hva er det som er til hjelp for dere? Og jeg spurte venner også. Hvis jeg hadde venner som gikk i terapi, så spurte jeg, hva var det som hjelp? Så jeg spurte veldig mye, og jeg lurte på hva er det egentlig som er virksomt i vårt felt. Og når jeg hadde gjort det en stund, og da jobbet jeg i spesialisthelsetjenesten, det her var før man hadde begynt å satse på psykologer i kommunen og sånn, så stilte jeg meg et spørsmål, og det var, jeg opplevde at vi gjorde veldig mye av ting som ikke var viktig for folk, og så gjorde vi alt for lite av det som var veldig viktig for folk. Og så tenkte jeg, hvis vi hadde bygd opp en psykisk helsetjeneste basert på det folk forteller oss at er viktig for dem, og det som viser seg å gi resultater, hvordan ville den ha sett ut da? Og så var jeg så heldig da, at i 2009 så lyste de ut psykolog i Stange kommune. De skulle ha hjelp til å bygge opp en lavterskeltjeneste, psykisk helse for barn og unge. De hadde ingenting ifra før, det stod skikkelig dårlig til. Og så ville de ha hjelp. De hadde fått avvik fra fylkesmannen på det her også. Så de skulle ha hjelp med det. Og jeg tenkte, perfekt stilling for meg. Folk sa til meg, du må ikke dra dit, og der er det lite ressurser og dårlig, ikke sant? Sånn er det i kommunen-Norge. Men jeg tenkte, det her er perfekt. Her kan jeg prøve, for å kunne begynne helt ifra bunnen, bygge opp en tjeneste basert på hva folk ønsker. Og det var starten på det som het familiehjelpen i Stange. Og vi, helt fra første stund, så begynte vi med å spørre folk. Vi listet ikke opp masse tilbud. Vi hadde sånn og sånn metoder og programmer. Jeg lovte meg selv når jeg tok den jobben, at jeg skulle ikke sette i gang et eneste program, tiltak, metode, uten at jeg først hadde sjekket ut at det var noe folk ville ha. Så vi var helt åpne. Vi sa, har du et problem? Kom og snakk med oss. Så skal vi finne ut hva vi skal gjøre. De andre systemene syntes det var superfrustrerende, for de ville ha liste på hva vi kunne gjøre. Men folk syntes at det var veldig fint. Fordi at da kunne de fortelle oss akkurat hva som var viktig for dem. Og sånn drev vi på da. Og etter hvert så har det her utviklet seg. Vi har fusjonert med voksentjenesten, så nå heter vi Stangehjelpa. Nå skal vi satse på eldre det neste halve året også. Men vi holdt på sånn, spurte folk, bygde tjenesten gradvis opp basert på hva de fortalte var viktig for dem og hva som var hjelpsomt. Og når vi hadde holdt på med det der et par år, så fikk vi besøk fra forhenværende statssekretær Øye, det var forrige regjeringen her, for han hadde hørt om Stange da. Så han kom, og det er jo alltid flott å få besøk fra Oslo, da føler man seg litt sett og anerkjent. Så vi tok på oss de peneste klærne vi hadde, og tok imot. Og så satt vi rundt møtebordet der, og jeg fortalte da om hvordan vi jobbet, om prinsippene våre, og resultatene som vi fikk. Og etter en stund da, når jeg hadde snakket om det her, så ser han øye på meg, og så sier han, men hva er det dere gjør? Og så ble jeg veldig sånn satt ut av det spørsmålet. For jeg visste ikke hva jeg skulle svare på det. Og så begynte jeg også, ja, nei, vi gjør jo mye forskjellig, vi, og så kom jeg med noe litt sånn tåkete svar på det. Og så etterpå da, når de hadde dratt, så tenkte jeg veldig mye på det. Hvorfor hadde jeg ikke kunnet svare ordentlig på det spørsmålet? Det var jo et ganske naturlig spørsmål å stille. Hvorfor var jeg ikke forberedt? Og jeg tenkte på det her mens jeg kjørte frem og tilbake på jobb, og så slo det meg en dag at grunnen til at jeg ikke kunne svare på det spørsmålet var fordi at det er feil spørsmål. Det spørsmålet han burde stilt, det var hvordan kommer dere frem til hva dere skal gjøre?
Og det skal jeg si noen ting om nå. Det tre ting som viktige for at vi skal komme frem til hva vi skal gjøre innenfor psykisk helsefeltet. Det ene nummer en, at du må vite hvilket marked du befinner deg i, hvilken bransje du i. Det en fyr som heter Cal Newport, han har skrevet en bok som heter «So good they can't ignore you». Og han sier det, at det to typer marked. Du har, hvis du skal bli veldig god i noen ting, så kan du enten, så kan det være sånn som når du skal lære deg å spille et instrument, eller springe 100 meter, så må du øve masse på akkurat det. Og han kaller det en sånn «winner takes all»-marked. Du blir veldig god på en spesifikk ting. Og så har du det som kalles et auksjonsmarked. Og det hvis man jobber med bistandsarbeid eller lignende ting, der du må kunne ganske mye forskjellig. Det et veldig komplisert marked, så du må kunne mange forskjellige ting. Og det kaller han da et sånn auksjonsmarked. Problemet med psykisk helsefelt at vi tror vi et sånn winner takes all marked. Vi har fokusert voldsomt på metoder hvis vi og terapi. Hvis vi bare blir veldig gode i å drive terapi og finne den rette metoden, så vil vi lykkes. Da vil vi gjøre det veldig bra. Men faktum at vi befinner oss i et auksjonsmarked, og det veldig mye forskjellig som hjelper folk å få det bedre psykisk. Og det har vi jo hørt også tidligere i dag. Og det det en psykoterapiforsker som heter Bruce Wample har sagt i over 10 år, at når man ser på hva det som hjelper folk til å bli bedre, personer som har psykiske problemer, så står terapien for en forsvinnende liten del av det. Og så resten av livet mye viktigere. Det betyr at de psykiske helsetjenestene også må bry seg om alt det andre i livet, og ikke bare metoder og terapi. Det nummer en. Nummer to å være opptatt av resultater. Vi må være mye mer opptatt av resultater enn det vi og det betyr at vi må telle. Men vi må telle det som viktig, ikke bare det som kan telles. Vi må telle det som kan informere oss om hvordan vi gjør det. Og når jeg snakker om resultater, så snakker jeg i all hovedsak om folk får det bedre. Om hjelpen hjelper noen ting. I Stange så bruker vi et verktøy, for jeg tror at fagfolk må tvinges litt å gjøre det her, så bruker vi et verktøy som et klient- og resultatstyrt praksis, der de vi skal hjelpe, forteller oss på en systematisk, grundig måte om de får det bedre. Og det her kan vi måle, og vi kan telle det i tall. Og så kan du registrere resultater også på andre måter, men man må være opptatt av resultater. Så hvis du vet hvilket marked du befinner deg i, du vet, og du opptatt av resultater, så kommer den tredje og mest strevsomme delen av det her. Fordi at det å være opptatt av resultater og etterspør brukere eller klienter om de får det bedre, helt avhengig av en større drivkraft og en kultur som gjør det mulig å handle på de tilbakemeldingene. Og det det jeg kaller nummer tre, en mulighetens kultur. Man må skape en kultur på arbeidsplassen som har høye ambisjoner til hva vi skal få til. Psykisk helsefeltet trenger å få bedre resultater enn det har nå. Vi må ha høye ambisjoner om hva man skal få til, og det må være basert på verdier, sånn som kjærlighet, som vi hørte tidligere i dag. I Stange så kaller vi det å ha en hjerteholdning, et sånt begrep hos oss. Likeverdighet, nysgjerrighet, verdier fremfor samtaleteknikker. Det må være lov å gjøre feil. De ansatte må få lov til å gjøre feil, eller så greier de ikke å forbedre seg. Jeg sier til mine ansatte, hvis dere aldri gjør feil, så gjør dere ikke nok. Dere må av og til gjøre feil, gå ut av komfortsona og prøve ut ting. Prøv ut noen ting, for vi vet ikke hva som til hjelp for den og den og den. Og man må tørre å prøve ut noen ting. En sånn kultur legger også til rette for innovasjon. Vi vet ikke hvordan dette feltet vil se ut frem i tid. På 1860-tallet så satt det en gruppe fremtidssynsere i USA og skulle forutse hvordan byen New York ville se ut om 100 år.
Og det de kom fram til, det var at byen New York kom ikke til å eksistere i 1960. Fordi befolkningsveksten, trodde de da, ville ha gjort at det var så, at det ble så mange mennesker i New York by at de måtte ha 6 millioner hester til å frakte alle menneskene rundt i byen. Og hestemøkka av 6 millioner hester ville være så vanskelig å håndtere at alle som bodde der måtte rett og slett flytte fra byen. Ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre litt. Og i Stange så tenker vi at vi prøver å gjøre litt. Fordi at hvis noen begynner å jobbe på denne måten, så blir det enklere for andre også å gjøre det. Han Benjamin Franklin, han sa det at det finnes 3 typer mennesker. Det finnes de ubevegelige, de som ikke forstår, de vil ikke forstå. Og så finnes det de bevegelige, de som ser at det er behov for endring, og som er villige til å lytte. Og så er det de som beveger. Og det er de som får ting til å skje. Og hvis vi kan oppmuntre nok folk, så har vi en bevegelse. Og det er det vi trenger. Jeg skal fortelle dere en liten historie til slutt. Går det bra med tida? Jeg ligger jo kjempegodt an. En historie til slutt. Vi går inn i en ny tid, ikke sant? Det var det han sa, han Alexander. Jeg er fra et sted som heter Valla oppe i Nordland. Det er egentlig, består bare av et par gårder og flere hus. Men der, før i tida, så var det marked der hver vår. Og da kom det folk fra fjern og nær for å selge ting og kjøpe ting. Men på det markedet så var det også en gammel, klok mann. Og han satt på en sånn svær stubbe. Og så kunne folk komme til han og stille spørsmål. Og han hadde alltid svar. Han visste alltid det riktige svaret. Men ett år da, så var det en liten jente som tenkte hun skulle lure den der mannen. Hun skulle komme med et spørsmål som han garantert kom til å svare feil på. Så hun hadde en plan. Den lille jenta, hun tok en sommerfugl, og så holdt hun den i handen sin sånn, i hendene sine sånn. Og så hadde hun tenkt at hun skulle spørre han mannen, eller si til han, jeg har en sommerfugl i hendene mine, er den død eller er den levende? Og hvis han sa, den er levende, så skulle hun ta tommelen bare ned sånn, og knuse den. Nei, den er død. Og hvis han sa, den er død, så åpna hun hendene og sa, nei, den er levende. Så hun hadde planen klar da, og hun fikk tak i sommerfuglen og stilte seg i kø. Og så sto hun der og ventet da, det var jo folk før henne. Og så til slutt var det hennes tur. Og så stiller hun seg opp for denne mannen, og så sier hun, jeg har en sommerfugl i hendene mine. Er den død, eller er den levende? Og da ser den gamle mannen på henne, og så sier han, svaret på det spørsmålet er opp til deg. Takk for meg.